give you way, hey, hey, yeah. We'll all throw shit at the chairman boot. Give you way, hey, hey, yeah. We'll pay Penny Joy for his chairman gin. Give you way, hey, hey, yeah. We'll all throw shit at the Ja, så trykker du på den blå knappen der, fordi det står sånn, det er oppdragstart. Da starter du på en måte oppdraget. Kan du ta meg på en rundtur og vise meg havbyen? Jo, havbyen, det er rett og slett et landskap vi har laget ute på havet der. En svær by med installasjoner som viser hva vi kan bruke havet til. Så det er både litt sånn lærende, lære om havets ressurser, men også fortelle om mulighetene som er der. Ja, har du lyst til å prøve da? Det må jeg prøve. Hva skal vi gjøre nå da? Har vi fått noe oppdrag? Da kjører vi rett frem. Men det gjorde vi ikke nå. Ja, men du kan prøve å kjøre på andre siden. Så skal vi se, krasjer vi? Altså, jeg blir jo nesten sjøsikker dette her, sant? Går litt fort. Krasj! Den båten hadde blitt litt dårlig, altså. Jeg tror ikke jeg blir ansatt i et rederi etter dette. Veldig fin. Og så er det en veldig fin opplevelse for barn og unge å faktisk se alt det som skjer ute i havet. Viktig når ungdom skal tenke, og når barn skal lære seg om naturfag og annet, å se sammenhengen mellom det de lærer der og det som er bedrifter og mulige jobber å ha. Og nettopp vitensentrene og vil vite, det er jo nettopp en sånn tanke om at hvis du ser hva realfag betyr i praksis, så får du kanskje det litt større forståelse for hvorfor du skal lære det. Og så får du en litt lettere måte å sette det du har som, det du skal lære, inn i en sammenheng som gjør at du husker og kan det bedre. Det er kjempegøy. Det er gøy fordi du kan oppleve nesten det ekte på havet. For her har du tre skjermer og mye større. Jeg føler fart fra nå! Jeg tror at det blir det beste simulatoren hittil på Ville Vita. Ja. Okay,